Ylven nærmer seg oppgjør mot gamlelaget Lørenskog. Hvordan er det for deg å skal møte dem her på jula? Nei, det er litt spesielt, så klart. Jeg har spilt der og kjenner fortsatt folk der, så det er en litt mer spesiell match enn de andre. Da du spilte i Lørenskog og møtte Vålinga her, hvordan var det å spille mot Vålinga på Jordal? Nei, det er klart det er steintøft å komme til et Jordal med mye folk og god stemning. Det er kanskje en av de verste arenaene å spille i hvis du er motstander, så vi håper på å gjøre det like jævlig for dem nå. Verst å være motstander i, kanskje best å være hjemmelag i da? Ja, stemmer nok bra det. Hvordan ser dere på kampen mot Lørenskog? Har vært skader i laget, sliter litt med troppen? Nei, det er klart at vi har noen litt små skavanker, men sånn er det. Jeg tror vi får stablet de fleste på beina til Lørenskog-matchen, og det handler om at de som er her får ta mer ansvar, så jeg tror ikke det skal være noe problem. Det ble ett poeng på Hamar, skuffa gutter som reiste hjem. Revansjelistene nå etter tre poeng? Ja, klart det. Vi ville ha tre på Hamar og var nære, så vi var ikke fornøyd med det. Men vi skal prøve å hente de poengene igjen her nå. Det som er greit å ta med seg er at det har gått ganske mange skåringer inn bak motstanderens keeper de siste kampene. Ja, nei, vi har begynt å skåre litt mål og fått litt hyll på bilen der, så det skal vi fortsette med. Hva vil du si til supporterne som skal komme på kampen på lørdag? Hva er det dere vil høre fra tribunen? Nei, men vi vil høre samme som vært hele tiden. Vi vil at folk kommer. Det er ikke så mange matcher på Jordal. Og vi håper at vi kan fylle dem stort sett de siste matchene her, så vi kan være sammen om det og vinne matchene. Og så kan dere kanskje belønne de fremmøtte med tre poeng? Det håper vi kan gjøre.